fikk meg i hendene, så skjønner jeg hvorfor. Ja. Gjorde jeg det? Ja. Hvis du stekte meg i hendene, så skjønner jeg hvorfor. Ja. Gjorde jeg det? Ja. Ja, det er helt der som er gaula her. Pumper blodet ut. Så da har jeg en lille tang her der, Holmen, da. Den er gutt. Den er gutt. Så kan du bare trykke gjennom, så vinkler den, og så flyter den gula bra. Du må ikke høre på alt jeg sier. Nei, du bare tuller det. Tuller du bare? Dude.